Ja, Kjetil? Ja. Limo, New York? Det var overraskelse. Ja, absolutt. Vi fikk en stor og dyr en i stedet for den lille sekseteren. Veldig stor og dyr. Helt herlig. Helt ok. Helt nydelig. I'm happy! Ja! Ja. Litt vanskelig å få med alt, men bar, glass, whisky, sprit. Rus. Diverse andre ting. Veldig ålreit. Strober. Strober. Gud veit hva annet. Skru av de strobene. Det er noe som ikke sier. Ser du det? Ja, Gud veit. Det er ikke noe Slik med å fokusere, ja.